Det finnes flere nivåer av profesjonsfellesskap. Det jeg snakket om nå, det er jo profesjonen i stort. Det er liksom lærerprofesjonen. Men så har man jo også de fellesskapene som er skolefellesskapet, skolekulturen. Og så har man, altså, og det er det fellesskapet kanskje dere er mest opptatt av akkurat nå. Det handler om de dere lager felles regler med, de dere blir veldig inspirert sammen med. De dere kan lene dere på når jobben er skikkelig vanskelig. Og de man blir begeistret sammen med. Og de man kan dele frustrasjon sammen med når det kommer nye pålegg og nye ideer. Men først og fremst de man står sammen med når man står overfor krevende oppgaver og krevende hverdag. Jeg kommer til å snakke om profesjon som kunnskapskultur i fortsettelsen. Og det er fordi at man kan snakke om kultur på mange måter. Man kan snakke om organisasjonskultur, og man kan snakke om ledelseskultur og alt mulig. Kunnskapskultur, det er noe helt spesifikt. Og det handler om at betingelsene for profesjonelt arbeid er veldig endring i vår tid. Altså det handler om de ytre rammene som ikke dere på en måte kan styre. For det første så er det på en måte globalt, altså vi lever i et kunnskapssamfunn hvor det er mye høyere produksjon av kunnskap, det er mye større tempo i kunnskapsproduksjonen. Hver dag så publiseres det hundrevis av vitenskapelige artikler innenfor hvert eneste felt. Og det er helt umulig for den enkelte å være oppdatert på alt. Men man vet også at kunnskap spres mye raskere, den er mye lettere tilgjengelig for mange flere, den finnes på mange flere plattformer, den deles lettere gjennom teknologier. Og det betyr også at det er mye mer for den enkelte å ta tak i og jobbe med. Men det gir muligheter, men det gir også veldig mange utfordringer. Så hun som sitter på bildet der, hun illustrerer litt det. Altså denne enorme mengden av informasjon og kunnskap som kommer deisende på alle. Men så er det også en type forventning som ligger i dagens samfunn om at man skal være faglig oppdatert. Det er jeg helt sikker på at dere kjenner på også. Ikke sant? Og det ligger jo også i styringsdokumentene, at man skal være faglig oppdatert hele tiden og oppdatere seg og drive skole i takt med siste forskning og siste kunnskap. Så er det et annet element som er et litt sånn tidstypisk tegn, og det er at man har mye mer fokus på brukeren, pasienten, eleven. Og det så vi jo eksempel på i dag også, elevene her. Ikke sant? Vi har et mye mer fokus på eleven som på en måte sluttproduktet. Men det henger også litt sammen med et annet side av det, som ikke er pedagogisk, men som handler om at jussen har kommet mye sterkere på. Det tror jeg alle som jobber på et sykehus kjenner på. Det kjenner også dere som jobber i skolen på. Så den rettighetstenkningen som har kommet sterkere inn. Og så er det mange flere aktører til stede. Man driver ikke skole bare alene. Man har jussen, ja, og så har man pressen tettere på, men så har man tilsynsmyndigheter, og så har man utdanningene som blander seg på, og så har man fått mange flere av det vi kaller for stakeholders, altså folk som er interessert i å bry seg om hva man gjør, som mener noe om hvordan lærere skal gjøre jobben sin. Og dette gjelder ikke bare for lærerprofesjonen, men dette er et sånt generelt samfunnstendens. Måten disse endringene her skjer, altså måten de kommer til uttrykk i deres hverdag, det avhenger av hva slags kunnskapskultur dere jobber innenfor. Nå skal jeg si litt grann om noen forskning som vi har drevet med på Universitetet i Oslo, som handler om hva som har skjedd med læreres kunnskapskultur siden 2004. Og det vi har gjort er at vi har undersøkt hva som kjennetegner lærerkulturen. Men vi har sammenlignet lærere da med sykepleiere og ingeniører og jurister. Og ja, vi har hatt flere profesjoner inne, så vi har hatt et ganske sånt likt blikk på alle. Så vi har sett etter noen parametere. Vi har sett for eksempel hvordan forholder profesjonen seg til
kunnskap. Hva slags kunnskap bruker man? Er den erfaringsbasert eller er den forskningsbasert? Hvilken rolle har profesjonsorganisasjonene? Hvordan spiller utdanningene inn? Ja, hva slags praksis har man? Og kultur handler her om en type intern logikk. Altså hva som er viktig. Hvordan skiller mellom hvordan skiller man mellom uviktig og viktig? Hva slags samspillsformer har man? Hvordan deler man kunnskap? Ja, spillereglene egentlig for samhandling. Litt sånn som de spillereglene som dere fikk. Bare at de er på et litt større nivå. I det første prosjektet, det kalte vi for ProLearn. Det stod for Professional Learning in a Knowledge Society. Det gikk fra 2004 til 2008. Det man fant her, det var at lærerne skilte seg veldig ut sammenlignet med de andre profesjonene. Kunnskap, det var noe som først og fremst sirkulerte lokalt. Det var muntlig og gjennom personlig samhandling. Og det var veldig uformelt. Sykepleiere på samme tid, de fortalte at det var masse strukturer for hvordan de skulle dele kunnskap. Og det var, de visste alltid hvor de skulle gå og hente nytt. Og det, hvis de lurte på noe, så gikk de ikke alltid og spurte den læreren som var i rommet ved siden av. Men de hadde helt spesialiserte sykepleiere de gikk og snakket med, og de visste akkurat hvor de skulle hente ny oppdatert kunnskap. For lærerne så var også kunnskapsutvikling, det var veldig mye et personlig ansvar. Det var liksom litt opp til den enkelte. Og lærere var utrolig opptatt av å søke ny kunnskap, men de skilte ikke så veldig mye på sin egen kunnskap og elevenes. Sånn at den kunnskapen de var opptatt av å snakke om, det var alltid den kunnskapen de skulle formidle til elevene. Men det å på en måte ha systemer for å oppdatere seg selv og jobbe med faglig utvikling, det var liksom på en måte ikke noe tema. I så fall var det et privat anliggende. Og det siste punktet som var veldig tydelig, sammenlignet med de andre profesjonene, det var at det fantes veldig få av det vi kaller for profesjonsspesifikke verktøy. Hvis man spurte lærere hva slags verktøy de brukte, så var det på en måte seg selv og eleven. Det var aldri en samtavla, og det var veldig få på en måte ressurser. Bare tenk på hvordan det er i dag, alle de ressursene dere har av, en ting er liksom de teknologiske alle appene og sånn, men hvor mange ressurser og ideer, og alle språkløpene, alle pakkene og alt som kommer og ruller inn, det fantes ikke. Det var liksom læreboka, og så var det en selv, og så var det eleven. Når det gjaldt i dette prosjektet, når vi så på utdanningsforbundets rolle sammenlignet med de andre profesjonene, så skilte de seg også veldig ut i retorikken de hadde. Utdanningsforbundet var opptatt av at den enkelte lærer hadde personlig autonomi og frihet, og lærere er like forskjellige som alle andre, så de måtte få lov å gjøre det sånn som var viktig for dem. Men så så man at for eksempel sykepleierforbundet, de var opptatt av at vi må ha noen felles prosedyrer. For det er kun da at man kan jobbe ordentlig skjønnsbasert. For hvis du ikke har noen felles prosedyrer å lene deg på, ja, så de var opptatt av hvordan lage gode prosedyrer og få med sykepleierne på det. En annen ting vi også så i dette første prosjektet veldig synlig, tydelig, det var at det fantes, altså når det finnes få ressurser, så finnes det også få begreper ofte. For språk er en type kunnskapsressurs. Så det var veldig hverdagsspråk blant lærere. Og så vi også, og det er noe som er veldig typisk man har sett fra internasjonal forskning også, at samhandlingsformen, altså dialogen, den profesjonelle dialogen, den var preget av veldig sånn personlig bekreftelse og veldig lite faglig utfordrende. Så det var veldig mye sånn, du er skikkelig flink, det er bare så hyggelig å jobbe med deg. Mens det å komme med et problem, eller det å si sånn, hvorfor gjorde du det på denne måten? Har du tenkt på at? Men så du ikke den eleven, hvordan det landet hos den liksom? De diskusjonene var det veldig lite av. Og det var ikke, holdt på å si, noen motvilje mot det, men det fantes på en måte ikke systemer og kulturer for det.
Så noen av de som publiserte på dette prosjektet har jo snakket om, brukt sånne ord som at lærerne var sultefòret, liksom, når vi sammenlignet med andre profesjonene. Så var det et oppfølgingsprosjekt, og det som var litt spennende var at det, da var det veldig mange av de samme informantene. Naja, det kalte vi for like, learning, trajectories in a knowledge economy. Allerede her så var det tegn til veldig store endringer. Det var kommet veldig mange flere ressurser inn, og det første prosjektet var det veldig mange som ble opptatt av. Det var liksom sitert i stortingsmeldinger og sånn. Altså, hva er det med lærerne? Stakker, de får ikke det de trenger, rett og slett. Så begynte disse store statlige satsningene å komme, ikke sant? Man fikk vurdering for læring, man fikk ungdomstrinn i utvikling. Så det skjedde mange ting utenifra. Men en profesjon endres jo egentlig først og fremst innenifra, men det er et samspill. Sånn at vi så at det ble større systematikk i kunnskapsspredningen, og mye av det var også initiert av skolene selv og av lærerne selv. Og så begynte vi å observere mye mer utforskende aktivitet, men fremdeles så var det sammenlignet da med de andre, for også her sammenlignet vi blant de samme standardene da, de andre profesjonene, så var det veldig mye muntlighet og veldig mye store forskjeller mellom skolene. Utdanningsforbundet hadde litt endret retorikken på denne tiden, var mye mer opptatt av at man skal drive mer forskningsbasert og mer kunnskapsbasert. Men det var veldig mye lokalt fremdeles. Altså det var lokale utviklingsprosesser, og det var veldig flat struktur. Det betyr at det var litt sånn, litt opp til den enkelte hva man ville delta i og jobbe med og sånn. Så, i det siste prosjektet som ble avsluttet for ikke så lenge siden, vi driver fremdeles og publiserer på det, så tok vi inn utdanningene også, så ble vi opptatt av å se på hva slags rolle har utdanningen i dette her. Og så gjorde vi også dybdestudier av skole. Og det er skolestudie og lærerprofesjonen der, altså fellesskapene som oppstod der, som jeg har lyst til å gripe mest fattig. Det som hadde skjedd på en måte av de ytre strukturene nå, var jo at lærerutdanningen var blitt til en 5-årig master. Og så hadde man fått plutselig et kunnskapssenter for utdanning, og så fikk man alle de andre, man fikk fremmedspråksenteret, alle disse sentrene som dere kjenner, som virkelig jobbet aktivt med å på en måte forsyne lærere og spørre hva er det man trenger, hva slags kunnskap trenger man for å utvikle skolen og profesjonen. Og så vi at det var et vanvittig høyt tempo blant lærere. Altså virkelig imponerende høyt tempo. Veldig mye kunnskapsarbeid. Det var masse innovasjon, det var masse nytenkning, det var masse fagspesifikke begreper, det var en helt annen måte å snakke sammen om fag. Og så tenk dere selv bare innenfor vurdering hvor mange ulike begreper og nyanser det er. For det som skjer når man får fagspesifikke begreper er at man begynner å sortere og kunne bore i noe fremfor noe annet. Når man bare har ett ord for vurdering, så blir det kanskje bare en sånn sekkebetegnelse for noe, da får man ikke nyansert. Og vi så også at det var et mye større sånn læringsdriv i profesjonen. Sånn at en oppsummering her, så skal man på en måte si at i løpet av disse årene her, så har vi gått fra en lærer som har vært overlatt til seg selv og til sine elever, og hatt på en måte gjort litt sånn som passet der og da, til at vi har fått mye mer enn det som vi kaller for backstage-aktivitet. Og selv om det viktigste en lærer gjør hver dag, og selve mandatet handler om det som skjer foran frontstage her, det er jo å arbeide med elevene. Det er liksom det som er hovedanliggende. Men for at det skal bli skikkelig kvalitet der foran i det møtet med elevene, så må det foregå veldig mye grundig backstage. Og der foregår det samarbeid, der blir man utfordret på sine praksiser, der får man gode ideer og tenker nytt,
Og så man front stage, og så henter man enda flere gode ideer, og så går man tilbake og vurderer det, diskuterer det. Og for alle som jobber på en scene, eller som jobber på en kjempegod restaurant, så vil de kunne bekrefte at alt det som skjer på bakrommet, det legger til rette for at kvaliteten front stage blir helt optimal. Og hvis det ikke skjer noe der bak, og hvis man ikke har støttestrukturer og folk å dele med og bli utfordret av, så er det veldig vanskelig å få til nytenkning foran. Ja. Det er dette vi så. Kompleks tilfang av ressurser. Og kanskje det siste her skal vi feste oss ekstra mye ved, at vi så en systematisk undersøkende praksis som ble mye mer dokumentert. Og det med dokumentasjon for lærere er jo litt sånn, er det tilsynsmyndighetene liksom, men det er ikke helt det jeg snakker om her. For her handler det om at man rett og slett dokumenterer mye med det man gjør, også for hverandre og for seg selv. Altså at det skriftliggjøres sånn at man kan bygge litt videre på det neste gang, eller i neste møte.